Men har jeg blitt for tjukk i huet, eller hva er greia? Nelly, hvorfor sitter du i senga di? Da har du sånn grå kjell i bakgrunnen, og du må stå mellom veggen din med alle disse fine fargene. Vet du hva? Jeg sitter hvor jeg vil, ok? Yes, folkens, halloisen, og hjertelig velkommen tilbake til kanalen min. Om jeg var barnevennlig. Hei, bæsjebleier. Vi kjører på med bæsjebleier. Tenker jeg, vi gjør jo ikke det. Hva er det jeg har på huet? Halloisen, peeps. Dere vet at jeg har vært hjemme på juleferie, og det betyr jeg har rota i alt som finnes. Kott, gamle rom, overalt. Og jeg har funnet Jeg har funnet en dagbok. Jeg har faktisk funnet to. Jeg har spuktitta litt. Jeg har for eksempel sett på baksiden at jeg var sinnssykt idolfan i 2007. Jorunn Stiansen. Herregud, jeg er som Justin Bieber-fans den dag i dag. Skjønner hypen, da. Her har vi framsida. Veldig nydelig. Og her står det: denne dagboken fikk jeg av pappa når vi var i dyreparken i Kristiansand. Det var gøy. Skal vi se. Her, vet du, har jeg skrevet ned vitser. Regnet det hos deg i går? Vet ikke, var hos naboen. Humoren har heldigvis forandret seg litt, da. Yes, dette var ikke fra 07. Glem det, det er fra 05. For helvete. Dette er 13 år siden jeg skrev denne boka. Fy helvete. Det er 13... Jeg har klart å ta vare på denne i 13 år. 1.4.05. I dag er det 1. april. Når jeg kom på skolen, hadde noen stilt klokken, sånn at når klokka var 8.45, var den 9.00. For vi skulle lure Anne-Marie, læreren min. Også når Anne-Marie kom inn i klassen, hadde alle byttet plasser, så det var gøy. Ja. Ok, hopper vi over til neste dag her. Lørdag. I dag har Cecilie sovet hos meg. Det var gøy. Men det som ikke var så gøy, var at hun vekte meg klokka 7 og spurte om vi skulle se på tegnefilm. Og da sa jeg bare, gå og se på du. Og så gjorde hun det. Litt ut på dagen gikk vi på Kremmartunet for å kjøpe snop. Etter det gikk vi til Cecilie, og jeg overnatta hos henne. Ja. Det var ikke så veldig detaljerte dager her, ser jeg nå. 3.4.05. I dag våknet jeg klokka 8, så da gikk vi og så på tegnefilm. Så spiste vi, etter det dro Cecilie opp i slalombakken. Jeg satt og så på. Jeg har aldri stått noe særlig på ski. Når vi kom hjem, lekte vi i hytten hennes. Så kom Camilla. Så lekte vi Olsen Twins. Jeg var Mary-Kate. Camilla var var Mary, og Cecilie var Kate. Ja, jeg var en grusom stor fan av Olsen-tvillingene. Jeg vet ikke om noen av dere vet om de er, men de var en veldig stor greie når jeg var liten, i hvert fall. 4.4.05. I dag sto jeg opp 7.30. Egentlig skal jeg stå opp 7.15, men det er så tidlig. Når skolen var slutt, ble tidlig med meg hjem, så gjorde vi lekser, så spilte vi Nintendo, så vi på film som heter Christian Valen. Vi så på en film som heter Christian Valen. Han er komiker. Så etter det så vi på Fia og klovnene. Etter det dro hun hjem, og jeg dro på turen. 5.4.05, tirsdag. I dag dro jeg på skolen. På skolen så spilte jeg slåball, og når jeg prøvde... Hvorfor skriver jeg når? Jeg har aldri hatt problemer med å skrive. Og når jeg prøvde å ta ballen, fikk jeg beinene innover. Jeg bøyde på en måte beinet innover. Okay. Og så prøvde jeg å ta ballen, så smelte Tiril ballen i hodet mitt og sier din jævla fittehore, uten grunn. Hun er bare en jævla prikk, prikk, prikk. Ja, det vil jeg ikke si. Damn girl. 6.4.05. I dag var jeg på skolen, som vanlig. Etter det var jeg med Cecilie hjem. Jeg var veldig glad i Cecilie. Cecilie har jo vært med på vloggen min en gang før, for lenge siden. Veldig søt, vet du. Vi var bestevenner da. Vi spiste Wheatos, så vi på TV, og etter det spilte vi data. Så gjorde vi lekser, så dro vi på drama. Jeg spiller en rolle som heter Dick. Ja vel. D-I-K-K da. Ok. Hun er veldig rotete med looks. Ja, jeg skjønte ikke så mye av det. 7.4. I dag har jeg vært på skolen som vanlig. Etter skolen var jeg på drama. Etter det gikk jeg hjem. Så gikk jeg på drama klokka 17.30 og var der til 18.30. Etter det var jeg med Renate hjem. Så vi gikk og la oss der. Okay. Ja, jeg ble med Renate hjem, så gikk vi og la oss. Og det er så tidlig. Renate synes det er veldig sent, herregud. I dag har jeg ikke vært på skolen, fordi jeg var i begravelsen til Bergfri. Vet du hva, det her, jeg er ikke i 5. klasse her, fordi jeg husker det var en lærer. Læreren til 5A, men jeg går jo i, og jeg er 6. klasse, i 6A heldigvis. Som om det har noe å si, det er jo ikke trist jo, det er noen slags lærer som går bort. Men det er jo trist allikevel, ja. Etter det kom Signe og hentet meg.
Det er min besøksfamilie. Det er gøy her. Her er det veldig mye å finne på. Hun bor på en gård og har 20 kuer, 19 høner, 2 katter og 1 hund. Har koll med andre ord. Jeg husker det så godt. Signe var... Jeg har 2 besøksfamilier i løpet av livet mitt. Det første da var jeg veldig, veldig ung. Og her så var det i 6. klasse da. Jeg husker den familien så godt. Og de var så snille med meg. Og ja. Besøkshjem er sånn, for de som ikke vet det, så er det sånn hvis foreldre trenger avlastning, sånn at da kan barna være borte 1 eller 2 helger i måneden da, hos en familie som har mye å by på. 9.4. I dag sto jeg opp av... I dag sto jeg opp av skip, eller skjep, jeg husker ikke, det er hunden deres. Så etter det sovnet jeg igjen, så ble jeg vekt av Sjur. Det er en gutt som bor her. Ja, det er sønnen til hun Signe da. Han går i 7. klasse. Etter det cirka 10.30 hadde jeg øving på drama, for vi skal framføre et stykke for cirka 400 mennesker. Å, helvete. 10.4, vet du hva, jeg bare kjører på, jeg, og så blir videoen lang, så blir den lang, liksom. Fuck det. Dette er koselig. Jeg skulle hatt lys og greier, vet du. 10.4, i dag hadde vi forestillingen, 25-jubileumsforestilling, heter det. Jeg dro klokka 11, var der til 16.00, dro hjem, kom tilbake klokka 17.00. Jeg spilte teater til 18.00. Det var gøy. Mamma og Momo satt på fremste rad og tok bilder. Etter det dro vi hjem. Jeg fikk en... Ja, jeg fikk et eller annet faen. 11. april 2005, mandag. I dag har jeg vært på skolen som vanlig. Etter det dro jeg hjem, eller jeg dro til Renate. Så jeg var der til 16.30. Så dro jeg hjem og spiste middag. Etter det dro jeg på turen. Da fikk jeg vondt i øyet. Jeg tror jeg har pollenallergi. Aldri hatt pollen. For det er en klump i øyet. Og så er det rødt. Så kom jeg hjem, så lekte jeg middag. Så da var det greit igjen. 12.4. I dag har jeg... hatt det gøy, ja. Hatt det gøy hver dag, ja, men det er bra. Etter skolen var jeg på kor. Etter det var jeg litt hos jobben til mammaen til Ida, en venninne. Etter det dro vi til biblioteket og gjorde lekser. Wow, creds. Det var kjedelig, ja, ok. Etter det dro vi til kunstgressbanen, så dro vi hjem. Jeg snakket litt med Michelle. 13.4, i dag har jeg vært på skolen som vanlig. Etter det ble jeg kjørt hjem. Etter det kom jeg til Renate, det var gøy. 14.4, var flink til å skrive hver dag, da, det skal jeg ha. I dag har jeg vært på skolen som vanlig. Jeg hadde overnatta hos Renate, så om morgenen kjørte vi drosje fordi Renate hadde brekt foten. Det var kult. Etter skolen så kom Mona, drosjesjåføren, og hentet meg og Renate. Litt ut på dagen spilte vi krokket. Etter det så vi på Hotel Cæsar, ufta. Så dro jeg hjem og la meg 21.31. Ok, det er faktisk ikke så jævlig mange flere sider i den greia her. Det, altså, det stopper her. Så jeg tar hele skiten, jeg. 15.4. I dag har jeg vært på skolen som vanlig. Alt jeg skriver. Etter det dro jeg hjem. Så klokka 17.00 så vi på Idol. Cindy røyker ut. Det er jo helt trist teit. Hun er jo best i hele verden. Ja, bortsett fra Jorunn. Hun er også med i Idol. You know, you know. 16.4. I dag sto jeg opp 7.35. Renate vekte meg fordi jeg overnatta fra fredag til lørdag. Så i dag skal Renate overnatte hos meg. Så, men jeg hadde godisjenta med Renate og Hege Cecilie. Det var gøy. Vi danset og hørte på musikk og spiste godterier. Godterier? Hvem sier det? Det var godt. Godt og ate godt. 17.4.05. I dag hadde Renate overnatte hos meg. Etter det hadde vi spist. 10.32 dro vi og lekte med Hege Cecilie. Etter det begynte vi på en hytte. Se, åja, så vil vi se. Hytta, ja, Renate og meg. Den var ikke så stor, men etter hun hadde dratt hjem, syklet jeg med Ida. Ok. 18.4.2005. I dag har jeg begynt på skolen igjen etter helgen. Etter jeg kom hjem, så... snekker jeg på hytta. Vi er bare ferdige med taket. Så i morgen skal jeg komme videre. Så måtte jeg inn 21.00. Så jeg la meg, og jeg skriver i denne dagboken. Hatt en fin dag. Hatt en fin dag, skrev jeg på alle sider, så det må vel være bra, eller? I dag har jeg vært på skolen. Etter det dro jeg på kor. Etter det dro jeg et eller annet der av Renate og moren. Så dro vi hjem til meg. Så har vi fått med Lena. Lena? Åja, Lena! Så dro hun hjem. 19.00, så gikk jeg inn 20.30, så jeg la meg 21.28. Jeg var veldig på det klokkeslett-greiene, ass. OCD, eller noe. På skolen i dag hadde vi gloseprøve. Det var Haunt, som er spøke. Christianity.
kristenhet. Etter skolen var jeg med Renate. Jeg var jævlig mye med Renate da. Klokka 16.34 dro vi til meg og spikret på hytta. I dag har jeg vært på skolen som vanlig. Får litt sånn der throwback her. Etter det dro jeg hjem, og så gjorde jeg lekser. Etter det drev jeg med hytta. Vi har ikke kommet så langt. Etter det lekte jeg med Hege Cecilie og Chris Robin. Og en annen liten skrulling. Sånn så han ut. Ok. Æsj, å nei. 22.04.05. I dag har jeg vært på skolen. Vi har kunst og håndverk på fredager. Jeg er på tekstil, og vi lager putetrekk. Jeg er ferdig. Neste gang, det vedder jeg på, tror jeg. I dag er det verdens bokdag. Jeg har fått en bok som heter Hårfine floker. Det husker jeg. I dag klokka 8 så vi på Idol. I dag gikk Eva ut. Hun er jo flink hun da. Men jeg liker bedre Jorunn. Hun bare ruler. Oi, nå er vi plutselig ute i juni her. I dag sto jeg opp. Jeg hilste på kattungene. Fordi 1. juni fikk vi kattunger. Det er 3 stykker. Det er 2 gutter og 1 jente. Jenta heter Adasha. Og den andre heter Tarksos. Og den tredje heter Inuksjuk. Mamma, husker du når jeg var hos deg? Så prøvde vi å huske hva hun jenta het. Adasha var det hun het. Så jeg skrev et svær skrift her. 7. klasse! 17.08.2005. I dag er det første skolestart. Nå går jeg 7. klasse. Endelig er vi størst. Når jeg kom til skola, måtte vi være ute til det ringte. Men vi har spilt stikkball, valgte elevrådsrepresentant, så har jeg blitt ordenselev med Lars, min beundrer. Min beundrer, ja vel, litt kokke kanskje. Jeg liker han. Pappaen hans var mammas musikklærer. Jeg er på lag med han i stikkball. Ok. I dag sto jeg opp 7.30. Tiril kom til meg 7.45, men egentlig skulle hun komme 8.00. I morgen gis Tarksos bort. Det er kjempeleit. De selges for 300 kroner. Jeg har hatt gym i dag. Vi måtte løpe rundt skolen 5 ganger. Etter skolen ble jeg med Renate hjem. Jeg dro hjem 19.30. La meg 21.09. Ok, nå er det straks slutt her. Det er nesten trist. Jeg ble så glad i lille meg her. Å, herregud. 24.08.2005. I dag har jeg spilt stikkball. Jeg er forelsket i Lars. Han bare er så søt. Vi var sammen, men så sto han opp. Nei, slo han opp, ja. Stemmer det. Fordi han likte den hurpa. Hun... Oi! Du kan ikke si det her! Jo, det må jeg. Hun er høy og tjukk. Ok, det var det. Jeg skal begynne med dagbok igjen. I dag er det den 2.4.2006. Så det er sånn et år siden da. 2.4.2006, det her er siste siden. I dag sto jeg opp klokka 10.40. Det er litt sent, men på et eller annet. Jeg har fått gjort så mye spennende i dag, så jeg sier bare ha det. Lars er jo bare så søt da. Det var det, ass, dere. Men det må jo finnes noen andre gode saker her. Se her, vet du. Min lærer, Anne-Marie. Ok. De guttene jeg liker er Henning, Tarje, Gaute, Daniel, Tom, André. Dette er hemmelig. Finger av fatet hvis noen ser dette, så ja, ja, pass dere. Oi, oi. Ja, mitt idol, Jorunn Stiansen, vet du. Faen at jeg ikke har skrevet mer. Dette var så gøy. It's a wrap. Da var dagboka tom, dere. Men jeg har jo en til. Så den her kommer jeg til å lage en annen video på. Så gjerne skriv i kommentarfeltet om dere vil ha den videoen. Jeg har kort laget uansett. Men det er jo hyggelig at dere visste engasjement. Her er 2007, her begynner jeg å bli 40, så vet. Men her ble det mye bedre tekst. Stemmer det? Jeg har den her også, faktisk. Åh, fy helsike. Her ble bildet av meg fra når jeg var liten. Da blir det flere dagbøker-videoer, dere. Så håper jeg dere likte den her. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Og så snakkes vi igjen i neste video. Hei da!